Jeg er kanskje litt avhengig av å spise kjøtt da, på et vis. Tror du det her et ting vi gjør fordi vi må? Nei. Det bare... Kanskje fordi vi kan gjøre det, men det blir jo ikke etisk riktig heller. Nei. Hva spesielt er det som ikke er etisk riktig med det? De blir jo på en måte torturert da. Hvis vi kan klare oss uten å drepe dyr i det hele tatt, vil ikke det vært det etiske beste valget da? Jo, jeg tror det. Så bli veganer, og vær veganer, ellers er du bokstavlig talt en dyreplage. Fort få den dritten der bort, det uten tvil er alle verste jeg har gjort. Men jeg er ikke lenger så redd for forandring at jeg godtar dyremishandling. Så, fort få den dritten der bort, det by far det aller verste jeg har gjort. Er du virkelig så redd for forandring at du godtar dyremishandling? Da blir vi flere og flere veganere. Flere ferdig med å være dyreplagere. Jeg lurer du på hvorfor man skal bli veganer? Du vil vel ikke være en jævla dyreplager? Da blir vi flere og flere veganere. Du sa det vi spiser her ikke er greit. Ja. Hva er det som ikke er greit med det? Det er jo det at de ikke får plass til å bevege seg da. De kan jo ikke strekke vingene ordentlig. Og det blir jo, det er jo rett og slett dyremishandling. Ja. Ja. Ja, og det vi er i ferd med å se nå straks er en gris som skal bli kastrert. Vet du hvorfor det skjer? Det er fordi hanngriser, hvis de rekker å komme i puberteten, de produserer et sånt hormon som gjør at kjøttet ikke smaker like godt lenger. Eller får en sånn lukt og smak som mange ikke liker da. Så de drepes jo ganske unge, 4-6 måneder, men i tilfelle de rekker å komme i puberteten, så blir de kastrert. Ja. Og det skjer også som regel uten bedøvelse. Ja. Hvorfor tror du de tingene vi viser her skjer? Nei, jeg vet ikke. Det er vel kanskje billigere eller noe? Ja, det er effektivisering, spare penger, men det er jo liksom å gå med på hvordan de gjør det, men hvorfor tror du liksom de gjør det? Nei, det er jo dyra folk spiser da. Ja. Her ser vi kyllinger på samlebånd på vei inn i en kvern. Det er helt nyklekte, en dag gamle hanekyllinger. Vet du hvorfor det skjer? Kanskje hvorfor de liksom skal inn i maskinen. Ja, for å spise da, er det ikke? Hva sa du? For å spise? Nei, det er bare rett og slett fordi de er hanekyllinger, de kan ikke legge egg. Så industrien sekker på de som lønnsomme å fôre opp, fordi det er en annen rase enn de vi bruker til kjøtt. De som brukes til kjøtt, de har vi selektivt avlet for å vokse unaturlig fort. Ja. Så de blir liksom kjempestore på bare 6 uker, og så dreper vi de og spiser de da. Mens de eggleggende hønene, hønerasen blir, gjør ikke det. Ja. Så siden de er så magre, ikke vokser fort, og heller ikke kan legge egg, så ser de ikke på de som lønnsomme å fôre opp da, men bare som et avfallsprodukt liksom. Ja. Ja, og sammen med, vi avler grisene til å få veldig store kull, og det er også et liksom, ofte klarer ikke mora å kunne livnære alle kullet, så flere dør, eller at de dreper grisungene da, med å løfte de etter halve beina, og så slå hodene deres i gulvet eller i veggen da. Ja. Hvordan føles det å se sånt? Det føles ikke så veldig bra ut. Nei? Nei, jeg har vært på kugård, og det var vel en, hva heter det? Sånn som de amerikanske spiser på jula og sånn. Kalkun? Ja, kalkun. Ja. Og det har ikke sett sånn ut. Det har vært helt annerledes, de som man på en måte kan gå til da. Der har det vært stor plass og masse. Ja. Tror du, er det noe vi trenger å få i oss fra dyr? Tror du det her er ting vi gjør fordi vi må? Nei. Det er bare... Kanskje fordi vi kan gjøre det, men det blir jo ikke etisk riktig heller. Nei, ikke etisk riktig. Og hva spesielt er det som ikke er etisk riktig med det? De blir jo på en måte torturert da.
Ja. Man ser jo, ja, de der vel døde, det ikke? Ja. Ja, det ser ikke bra ut. Ja, helt enig. Tortur ikke etisk riktig. Men hvis vi ikke torturerer de først, eller hvis de har det fint først, og det etisk problem da, å drepe dyr? Det vet jeg ikke helt. Jeg tenker man må vel ha kjøtt, men ja, jeg vet ikke. Må vi ha det? Må ikke, men ja. Jeg enig, det selvfølgelig... Det verre å torturere og drepe enn å bare drepe. Ja. Men hvis vi kan klare oss uten å drepe dyr i det hele tatt, vil ikke det vært det etiske beste valget da? Jo, jeg tror det. Ja. Mm. Hvis jeg sier ordet vegan eller veganer, hva tenker du på da? Det vel kanskje litt sånn jeg har hørt på TikTok og sånn da. Ja, okay. Jeg har hørt litt sånn... Vet ikke om du vet hvem det men han Piers Morgan og sånn. Ja, jeg vet ja. Jeg har ikke vært på TikTok, men jeg vet om det, ja. Ja, jeg har hørt litt sånn, sett litt sånn debatter og sånn da. Du har det? Ja, eller ikke fullt. Ja, hva synes du om Piers Morgan? Ja, han litt sånn, litt spesiell type, men... Veldig sånn barnslig, har ingen andre snakke. Ja. Ja, og bare spiser kjøtt foran de han snakker med. Ja. Liksom... Ja, men hvis du har hvis du skal beskrive veganisme, hva vil du si å være veganer liksom? Det vel å ikke spise kjøtt og dyr. Ikke spise det vel ting fra dyr altså. Ikke spise, ikke utnytte, ikke støtte og sponse. Det gjelder også ting som ikke bare mat, men sånn klær eller ting som har blitt testet på dyr, dyrehager. Vedderøpshester. Bare veganer betyr bare at man er motstander av dyrmishandling og vil boykotte det så godt man kan. Mm. Er det noe du har tenkt på eller vurdert? Ikke nå egentlig, men jeg tenker jo litt over av og til da. Og tenker sånn, hvor det kjøttet jeg spiser kommer fra på en måte. Ja. Men jeg har ikke egentlig på en måte i hvert fall kosthold da, så har jeg ikke... I kosthold og sånn, så har jeg ikke på en måte tenkt så mye på det. Jeg gjør heller ikke det. Folk flest gjør jo heller ikke det. Folk flest ser ikke dyrer engang på tallerken. Det liksom prosessert og bearbeidet til en form som ikke skal ligne på dyret det kommer fra som regel. Da. Tror du det finnes en riktig måte å gjøre det på? Jeg har hørt noe sånn der at man liksom... sjokkerer dyr eller noe før. Det har i hvert fall jeg sett da på sånne grisegårder. Det det eneste jeg har sett før. Ja, at du får noen slags bedøvelse. Ja, så kjenner du ikke at du blir hjertet. Ja. På en måte, men hvis det var det du spurte om da. Men hvis du ikke trenger å spise de i det hele tatt, hvis du var den grisen, hva skulle du ønske skjedde da? Jeg bare levde fritt. Ja? Ja. Hva hadde det vært greit å gjøre det vi gjør mot de dyra her, mot mennesker, for eksempel? Nei. Hvorfor hadde ikke det vært greit? Det vel mot menneskerettighetene. Mm. Det mot menneskerettighetene, da. Men, ja. Og det jo fordi at mennesker kan jo på en måte si noe mot det. Men det kan ikke de dyrene. Og vet du hva menneskerettighetene er basert på? Hvorfor de liksom, hva er det som gir oss... de rettighetene? Nei. Det er bevissthet, at vi har en iboende verdi, fordi det er et individ inni der, som opplever verden og har følelser, og ikke sant? Mange, når jeg begynner å spørre hva forskjellen er på oss og andre dyr, så begynner de å snakke om at, for eksempel, at vi er så mye smartere og sånn. Men det er jo ikke det som gir oss menneskerettigheter. Vi beskytter jo også mennesker som ikke er smarte. Små barn, folk med utviklingsproblemer eller hjerneskader. Eller. Så det er bevissthet de rettighetene er basert på. Og det vi mener da er at av de samme grunnene så burde andre bevisste dyr også ha grunnleggende rettigheter. Ikke stemmerett og førekort, men liksom retten til å
få leve I fred og ikke bli utnyttet av oss da. Ja. Hva tenker du om den ideen? Jeg tenker det smart. Ja? Så vil du da si at du på en måte enig til det veganske prinsippet? Ja, jeg tror det. Ja? Ja. Så hva det som stopper deg da fra å få handlingene dine på linje med verdiene? Det vel kanskje... Jeg kanskje litt avhengig av å spise kjøtt da, på et vis. Ja, det... Jeg skjønner. Ja. Men... synes du liksom den nytelsen man får av å spise det da? Synes du det rettferdiggjør å ta fra noen andre livet? Nei. Nei? Ja, men det kult å høre. Og vaner, det sånn som... Kanskje det kan virkes... Eller hva tror du det hadde vært vanskelig for deg hvis du skulle prøve bare fra nå av liksom... Boykotte dyrmishandling helt, prøve å la dyr være I fred. Ja. Finne plantebaserte alternativer. Ja. Tror du det hadde vært vanskelig? Jeg tror det kanskje hadde vært litt dyrere. Ok. Ja, dyrere å finne... Det jo sånn der Beyond Burgers og sånn, og da kan man jo få... Det vel to burger for sånn 40 eller 50 eller noe annet. Det mye dyrere enn en sånn frossenpakke da. Kommer veldig an på hvilke produkter man velger. Naturlig burger, så tror jeg det noe 30 kroner for to burgere. Det kommer litt an på. Og noen erstatningsprodukter kan koste litt mer av og til. Men all over på plantebaserte kosthold kan du faktisk spare 40%. Fordi billigste maten I verden jo sånn ris, poteter, havre, linser, bønner, grønnsaker, frukt. Og hvis man vil være sunn veganer, så det jo det man bør spise mest av. Men å være sunn, det ikke et etisk krav. Ikke sant? Du kan... Selv om du bare spiser junk food og brus og pomfri, liksom, så lenge ingen andre måtte bli henrettet for det, så det fortsatt veganer. Liksom. Man må ikke være... Og hvis man vil være sunn, da, så det jo whole foods man bør spise mest av, og det billig. Men jeg også spiser mye liksom, plantekjøtt, på en måte, da, eller plantebasert nuggets eller burger eller... Men jeg merker ikke noe forskjell på det, at mat koster mer for meg nå, men... Ja. Så hvis det ikke noe dyr da, det noe som hadde holdt deg en... Ja, nå hadde det kanskje vært at jeg bor fortsatt hjemme da, så jeg kan jo ikke bestemme middagen jeg har og sånn. Så det kanskje hovedtingen nå da. Ja. Hvordan tror du familien hadde reagert hvis du hadde vist dem det her og sagt at «Hei, jeg har lyst til å prøve å la dyr være I fred fra nå?» Jeg tror nok de hadde støttet meg. Jeg hadde kanskje prøvd å hjelpe. Kanskje jeg hadde startet med å legge til ett eller to måltid I uka da, som ikke har noe kjøtt. Hvis mange veier og inngangsporter, det var sånn jeg startet med liksom... ikke av den grunnen her, da, men bare for å være sunnere og få miljø. Og liksom, så begynte med en kjøttfri dag I uka, så ble det til to, til annen hver dag. Og så spiste jeg bare kjøtt sjeldnere og sjeldnere, og så før liksom, det med dyra gikk opp for meg også, at det også en god grunn. Ikke bare liksom... altså, helse og klima jo absolutt gode nok grunner det også, men... Ja, så man kan gjøre det litt sånn som du sa nå, med starte med noen dager I uka, eller man kan kutte ut noen produkter av gangen. En annen måte som jeg litt fan av, I stedet for å tenke at liksom, fra nå aldri igjen, så kan du tenke sånn, hvordan kan jeg klare å gjøre det neste måltidet mitt vegansk, så det neste etter der, så det neste etter der. For da føles det som en mye mindre avgjørelse på en måte, men det bare sånn det å leve vegansk da. Og alt vi gjør blir til vaner. Så nå det ikke noe jeg tenker over lenger da. Og har sjekket litt ingredienser av og til, men etter hvert så lærer man seg hva som man må unngå og hva man kan spise. Men hvis du ikke får med familien, hva kommer til å skje da? Da
kommer jeg mest sannsynlig til å spise kjøtt, tror jeg. Hva med når du flytter ut og står for din egen handling? Ja, da det vel sikkert noe jeg ville prøvd, da. Jeg håper det. Og mange tenker jo liksom at man må begynne å trappe ned eller kutte ned og bare spise litt av og til. Men la oss si man bare spiser et dyr I måneden, eller kanskje bare et dyr I året. Gjør det noe forskjell for de dyrene? For det ene dyret liksom? Nei, det gjør vel ikke det. Nei, det det gjør ikke det. Og når man får det perspektivet at det jo individer vi snakker om, så liksom bare et dyr, det, for det ene dyret, så betyr det hele verden, på en måte. Så det derfor vi ikke promoterer reduksjon og liksom å være fleksitarianer, men det derfor vi promoterer veganisme, siden det snakk om individuelle offre, sant? Jeg, hvis jeg imot rasisme, kan jeg være rasist en dag I uka da? Eller hvis jeg feminist, kan jeg ha en voldtekt I måneden? Ikke sant? Det sånn vi tenker på det, Bjørn. Så... Tror du kommer til å gjøre noe annerledes nå, etter den samtalen her? Jeg tror jeg kommer til å være I hvert fall mer bevisst på det, da. Kanskje prøve å unngå å spise like mye kjøtt. Og ja, som du sa, så hjelper jo ikke hvis man spiser et dyr, men... Ja, I hvert fall det å tenke på det, da. Altså, man kan si... All reduksjon også bra, I det store bildet, med antall dyr og sånn, så har jo alt vi gjør noe å si, og det bare kjempebra hvis man vil spise mindre. Men, så lenge man fortsatt spiser noen dyr, så det fortsatt noen individuelle offre som får rettighetene sine brytt. Det det vi prøver å få fram, da. Men, kult at du har lyst til å tenke på det, så jeg kan jo... Gi deg noen ressurser. Har du noen spørsmål? Må du... Nei, jeg tror ikke det. Nei? Nei. Ja, men tusen takk for samtalen. Mm. En bra aksjon I dag. Mange samtaler. Jeg hadde flere av samme type samtaler som jeg fikk filmet. Mange som liksom enige og sier, ah, kanskje prøve litt, og så sier de ikke så mye, som jeg står for mest av pratingen, og så går det liksom, føler man liksom ikke at det går så mye fremover, men... Men det at de ikke snakker så mye kan jo også være et tegn på at de kanskje står og tenker. Og det var mange folk med I dag, og alltid noen som kunne hoppe inn og prate med de som stoppet opp. Så vellykka aksjon, må jeg si. Nå blir vi flere, flere veganere. Flere ferdig med å være dyreplagere. Jeg lurer du på hvorfor man skal bli veganer. Du vil vel ikke være en jævla dyreplager. Nå blir vi flere, flere veganere. Vi ferdig med å være dyrplagere Så bli veganer, og vær veganer Ellers du på slag I tanken